Hei, jeg heter Marianne, jobber for Veidekke i Romerike Øst og har vært veivokter her i 3 år. Som veivokter har du flere oppgaver. Vi har en variert arbeidsdag. Det kan være alt fra inspeksjonskjøring, grønt vedlikehold og maskinkjøring. Det beste med å være veivokter, synes jeg, er at du opplever så mye forskjellige ting. Du ser mye rart, og du har veldig gode kollegaer. Som veivokter bør du være løsningsorientert og kunne jobbe selvstendig. Hvis du liker en variert hverdag og ikke er redd for å ta i tak, så kan dette være sted for deg å søke.